Prosjektet Karrierekraft en kommunal satsing, et mentorprogram. Trondheim kommunes arbeidsgiverpolitikk fremmer at mangfold en ressurs, og at vi som kommune skal forholde oss aktivt til å dyrke mangfoldet og bekjempe diskriminering. For at vi skal lykkes med å inkludere flere i arbeidslivet, så må vi åpne døra slik at flere får muligheten til å få erfaring og bygge kompetanse for å kunne bli konkurransedyktig i en ansettelsesprosess. En kommunal sektor med et mangfold av mennesker, med ulik bakgrunn, språkkunnskap og kulturell kompetanse, kan bidra til innovasjon og verdiskaping. En arbeidsstyrke som bedre speiler befolkningen, gjør oss i stand til å utvikle likeverdige og enda bedre tjenester i tråd med innbyggerne våre sine behov. Mitt navn er Emilie Selstad, og jeg jobber som prosjektleder for Karrierekraft. Siden 2018 så har vi jobbet målrettet med mentoring og faglige internships som metode for å bygge bro mellom næringsliv og personer med høyere utdanning og innvandrerbakgrunn. Nå gjør vi et kommunalt løft, hvor vi kobler en gruppe høyt utdannede personer med innvandrerbakgrunn til kommunale enheter. Vi har erfart at kombinasjonen av en faglig mentor, praktisering i egen bransje og tett oppfølging fra kommunen og NAV er en suksessoppskrift for å bli inkludert i eget fagfelt og få bidratt på det norske arbeidsmarkedet. Som trainee i Karrierekraft så får man en mentor som jobber i Trondheim kommune, fra samme fagfelt. Mentor og trainee de treffes ca. en gang i måneden og jobber med tema relatert til karriereutvikling. Blant annet så jobbes det med nettverksbygging, faglig CV, jobbsøknad og hva som er et godt jobbintervju i den spesifikke bransjen. Hvordan kvalifikasjoner har en, og hva trenger en for å lande denne fagrelevante jobben? Vi stiller med nødvendige verktøy. Det er enkelt å være mentor i Karrierekraft. Og mens mentoring handler om samarbeidet, det her relasjonelle mellom en trainee og en mentor, så handler internship-ordningen om praktisering i et fagmiljø i kommunen over en periode. Hos enheten så får trainee muligheten til å bygge praktisk kompetanse og får samtidig en arena til å vise fram og bli en del av et arbeidsmiljø. Og vi støtter enhetene gjennom ulike virkemidler fra NAV, som for eksempel støtte til bransjekurs og frikjøp av tid som enheten bruker til opplæring. Sammen så finner vi gode løsninger, og vi har erfaringer med at internship-metodikk er en effektiv metode som oppleves trygt, også i kommunal sektor. Vi har tro på tett og systematisk oppfølging fra oss i Karrierekraft, og en fast NAV-kontakt som jobber i prosjektet. Traineeene som er rekruttert inn i Karrierekraft, de har fått plass i programmet fordi de har nyttig fagkompetanse på minimum bachelor-nivå, og har en sterk drivkraft for å jobbe innenfor sitt felt. Gjennom mentoring og fagrelevante internships så får traineeene i Karrierekraft muligheten til å bygge faglig integritet, og Trondheim kommune får muligheten til å oppdage nye ressurser. Mangfoldsledelse handler om å hente ut potensialet i ressursene. Og i Trondheim kommune så har vi et stort potensiale, og nå en ny mulighet til å satse på mangfold. Gjennom Karrierekraft kan vi bygge kompetent arbeidskraft som matcher kommunens behov. Vi gjør Trøndelag i stand til å møte fremtidens utfordringer og et arbeidsmarked i endring. Sammen skaper vi Karrierekraft.